I mer enn 50 år har jeg kjempet for norske kvinner og menns og våre barns konstitusjonelle rettigheter og det norske demokratiet. Og jeg har også valgt bort en karriere i Norgesgruppen. Og jeg ble oppfordret til å søke driftssjefjobb i Norgesgruppen, en jobb jeg ville fått, som hadde gitt meg millionlønn og status for å gjøre nettopp dette og sikre det norske demokratiet mot ukulturer av slike sosialt dysfunksjonelle narsissistjævler som denne faren som jeg søkte meg inn i det offentlige for å virkelig forstå hvordan slike ukulturer kunne konspirere og bruke våre trygderettigheter og vårt offentlige system koblet til lokalpolitikere og losjer og utvalgte næringsaktører for å eksploatere oss og komme unna med også konspirasjon og utnytte sine definisjonsposisjoner, altså konspirere mot det norske demokratiet. Jeg har jo fant jo svaret på alle områder, og dette ble jo hele grunnlaget for NAV gir mennesker muligheter, og denne prosesstanken som jeg initierte. Det hadde ikke vært noen prosesstanke eller noen NAV hvis ikke det hadde vært for Sivert Emil Skårhev den gang Terje Sivert Skårhev Jacobsen, TSJ 0710. Det hadde ikke. Og mitt NAV var så sykt effektivt at jeg knuste alt av tyranner og slike sosialt dysfunksjonelle jævler som ikke skal ha noe personalansvar, som ikke skal kunne ansette mennesker, og som i hvert fall ikke skal jobbe i det offentlige som ledere. Det jeg har avdekt om mine varsel, at disse har blitt holdt tilbake, er en kriminell handling. Dette er ikke bare en aktiv undergravelse av NAVs far, som har funnet svaret på hvorfor Norge har verdens høyeste arbeidsuførhet og uføregrad. Det er ikke bare min ytringsfrihet som har blitt kompromittert. Jeg har blitt gjort rettsløs. Jeg har blitt presset ut av arbeidsmarkedet. Også mitt lederskap og min kompetanse blir aktivt holdt ute av aktuelle stillinger av disse strukturene. Og dette har jo jeg selvfølgelig dokumentasjon på, for jeg har jo søkt masse jobber som jeg er overkvalifisert av. Og spesielt er selvfølgelig koblet til mitt digitale produkt, men også da min prosesskompetanse og mine lederegenskaper. Hvor alle disse menneskene har definert sin konspirasjon. Og jeg hadde jo et håp da, som jeg sa i sted, at Jonas Gahr Støre skulle gjort noe med dette. Jødehatnasjonen Norge er definert i verden, Lille Russland. Og disse psykisk syke menneskene som har et nakkegrep på det norske demokratiet og som har egglet seg inn i definisjonsposisjoner, inn akademia, inn disse utvalgte universitetene, inn mediestrukturer koblet til NRK, VG, ikke sant? Disse innenforskapsmediestrukturene, utvalgte næringsaktører, tatt et nakkegrep på hele den norske stat. Og dette er jo illoyale mennesker. Mennesker som er kriminelle, psykisk syke, narsissister, genetisk ondskapsfulle mennesker, som bare kan ljuge og manipulere, som gir seg selv dette handlingsrommet. Og disse er definisjonen på landssvikere. Jeg fjernet slike, og hele NAV ble skapt for å fjerne slike ledere på alle nivåer. For disse produserer ikke bare utenforskap og depresjon og angst og fryktproblematikk i normale sosialintelligente mennesker. De produserer sykefravær, arbeidsuførhet. Og disse undergraver det norske demokratiet aktivt og vår motstandskraft mot radikalisering og ondskap. De gjør oss sårbare med fullt overlegg. Nettopp for å gjøre dette, for å posisjonere seg selv, og for å eksploatere dette helsegrensesnittet, dette arbeidsgrensesnittet, dette med psykiatri, definisjonsposisjoner i forhold til psykiatri, og her tapper de det norske statsbudsjettet for milliarder, så de skaffer seg ikke bare status og posisjon,
De skaper også livsgrunnlag og tjener milliarder på dette overgrepet som er pågående, som da også aktivt dekkes for helt opp på øverste politiske nivå, og hvor jeg har fått bekreftet at disse fraksjonene, som er disse ukulturene i Arbeiderpartiet og Folkeforeningen, som da er styrt av Jonas Gahr Støre, de har konspirert også med Erna Solbergs regjering, som hetsa meg til å jobbe med. Og med det bevist for meg at de leder an disse ukulturene i Norge. Disse menneskene må fjernes. Disse lederne og disse strukturene koblet til disse statsministerne må fjernes. De er en trussel mot vår nasjonale sikkerhet. Og de har jo vist hele verden hva de har gjort med Norge, og gjort Norge til dette jødehaterlandet. For dette er ansiktet på disse ukulturene som jeg har varslet på. Og disse menneskene som har holdt mine varsel fra det norske folk, de er per definisjon landssvikere og kvislinger. Og disse lederne som dekker for disse konspirerende ukulturene som hetsa meg ut av jobben igjen, jeg som leverte og kan vise til resultat gjennom nesten 15 år. Jeg skulle jo aldri vært i den livssituasjonen jeg er i nå. Jeg skulle jo vært offentlig tjenesteperson og så sørget for at norske kvinner og menn kom i jobb, ble så friske som de bare kunne bli for å skape en bra funksjonsevne i det daglige og klare seg selv. Å sikre det norske demokratiet, skape denne robuste basen i det norske demokratiet, som gjør oss i stand til å stå imot terrorpresidenter som Putin. Jeg tør påstå det at disse lederne og disse ukulturene, de har ikke bare gjort dette for å eksploatere og posisjonere seg selv innad i Norge. Jeg tør påstå at disse også er koblet mot disse ondskapsstrukturene ute i verden, både terrororganisasjoner og denne terrorpresidenten Putin. Ja, Jonas, Erna, det er ingen som kjøper pisspreiket deres lenger.